Tror du virkelig ikke på det? Ja, heavy sniper rock launcher. Det liksom... Nesten, det, hvis det hadde vært kill, det hadde vært 500 ganger bedre. Det er helvete han ikke døde her! Ass, du har faen meg dumt kjønt med. Jeg skjønner hvorfor jeg sa det. Det gikk i meningen. Faen, jeg prøvde å flytte deg. What? Hva er det dine jeg pleisa? Tenk deg som hvis man har under 50%. Og så... Oi, såpass er vi ikke på meg. Bro, du kan krulle opp. Du er sånn. Oh, se på meg. Han er på. I'm falling out the deep end, I'm drowning. Shawty, you're my weakness, weakness. Two broken hearts, but we'll get around. But I don't get no fucks today. Gas pack strong, we rolling on the way. I don't wanna fall in love, but I'ma try it. Baby, if I fuck her, let me start it from the fire. Let's play games, no rules, we wild in sunkissed angels. If I said I loved you, would you think that I was lying? Hva? Får jeg duke under meg?